Nå skal vi ut på å se Ingunn herjer. Hvor skal jeg? Nede på kaia, naturligvis. Ja, nå er det rødt farevarsel, ikke sant? Ja, vi skal ha rødt farevarsel. Vi skal se Ingunn som herjer på Trøndelag. Uff for meg. Ingunn er sint. Er du redd litt? Ja, kanskje litt. Må innrømme litt redd. Jeg er litt redd, mest redd for bæsing. Ok. Jeg er redd bæsing skal få skader. Ja, husen kan være skadet, men vi krysser fingrene nå. Vi krysser fingrene. Jeg åpner døra. Denne kvisten. Masse kvister framfor Masse døra. kvister. Det var et dårlig tegn. Oi, oi. Helt mørkt der. Ai, ai, ai. Veldig vanskelig å se på. Ja, jeg skjønner. Oi. Masse kvister. Det er fordi at den gikk løs. Ja. Oi. Så jeg kan ut der sånn. Vi skal gå til sentrum. Ok, ja. Det er greit det, da. Ja, jeg synes det er ganske greit. Ja. Det var da fint her nå. Ja? Det var rolig og fint. Ja. Ingen vinner akkurat nå. Nei. Så vi kommer sånn i sånne kast. Så nå er det jammen en fin vinter. Fin, mild vinter akkurat nå. Ja. Og se på den. Ja, se på den du. Den er jo stengt sikkert her. Ja. Den er stengt sikkert. Oi. Ja. Ja. Veldig mye der. Ja, det er frisk og godt da. Ja. Jeg liker det. Ha det. Da er jeg fremme hjemme. Oi.
Er det vått? Ja, Ja, vi får. se på. Kjempebra. Ja. Ja, men det var fint og friskt. Og så spennende da. Ja, Store bølger. ja. Og Men vi klarte jeg det. var helt våt. Ja, den der